Morgenen har nettopp våknet i Suldalsosen. Ja, dan wil ik nog wel een keer het grapje halen. Wat ik enorm maakte. Dat namelijk bleek dus dat... Den nederlandske familien Bellemakers Vigagangs inntar frokosten i samlet flokk. Etter 3 år i Norge har de begynt å føle seg hjemme i det lille samfunnet i Suldal. Skal du smøre matpakke? Ja. Hadde du hørt om det før du kom til Norge? Om matpakke? Ja, men jeg tror det er 2 lander i verden hvor de lager en matpakke. Det er Nederland og Norge. Oh ja. Det var helt fremmed i Nederland. Ja. Hele familien snakker norsk nå, men det var nok far i huset som syntes det var vanskeligst å lære språket. Du må fortelle om den første linjen du lærte. Jeg er sjalu. Oh! Ja, jeg var sjalu til barna mi, fordi de snakket så veldig bra norsk. Skolen ligger noen kilometer unna, og for å komme seg der så sykler Nord og Skjul til holdeplassen der de tar bussen videre. Nederland er et av Europas tettest befolkede land, og Martijn er ikke så vant med å se annet enn grå asfalt på vei til jobb der han kommer fra. Det er første gang i livet mitt jeg må pendle. Jeg alltid gikk på sykkel på jobben min, men nå det er veldig bra organisert fordi vi har en bil fra skole som pendler fra Sand til Sauda og tilbake til Sand og så videre. Og også når sol skinner og så er det fin ferie. Dan je altijd denken mij dat er bare ferie haar her. Voor die via ietsje van met fjell of alt of fjord of zo dat wel ik vind. Zo so, du niet de natuur en hverdag. Ja, dat stemmer. Nå jobber Martijn Bellemakers som lektor på Sauda videregårdende skole. Godmorgen. Han hadde opparbeidet seg en bra karriere som biolog i Nederland. Men første jobben i Norge var et vikariat som bussjåfør for skoleskyssen. Han trivdes med det, men i lengden ville han ha en større utfordring, så i dag er han utrolig takknemlig for telefonen han fikk fra rektoren i august 2008. Vi har behov for naturfaglærer, og kan du tenke deg at du skal komme til oss og være lærer på Sauda videregående skole? Men jeg var litt usikker, så du skal begynne fredag, og jeg sier, ja, men jeg må tenke i dag, det var en mandag, det var en intervju. Ja, men du skal begynne fredag, nei, jeg må tenke først, så jeg kjørte mot Suldal tilbake, for det er en veldig fin vei, og tenke litt grann. Men tirsdag jeg ringte Espen, ja, vi skal prøve det. Så det var begynnelsen. Vikane hyttetun som ligger idyllisk til ved Suldalsvatnet var den egentlige grunnen til at familien i det hele tatt flyttet til Norge sommeren 2006. Janneke Wigergangs hadde en drøm å forfølge. Den drømmebildet har jeg beskrevet, og det var en hyttetun. Små hyttetun, ikke mange hytter, bare en små, liten plass. Koselig, ja, familieatmosfær på en måte. Og naturen. Drømmen til Janneke utviklet seg over mange år og slo ut i full blomst da hun tilfeldigvis var i Norge i forbindelse med en jobb i nederlandsk turistnæring. Hun kom i snakk med en som jobbet med bygdeutvikling, og Janneke øynet sjansen til å sette drømmen ut i virkelighet og tok øyeblikkelig kontakt med mannen. Jeg sendte han en SMS, og jeg sa ja, her er den plassen vi skulle være. Så 2 uker etterpå var hele familien her. Og vi skulle ta en sykleferie i Nederland, men vi bare lagde om ferieplaner, og vi kom hit til Suldal for å oppleve hvordan det var å være her. Så der bestemte vi at den land var plassen vi skulle prøve å finne en ny plass til oss i alle fall. Martijn sin jobb som lærer har etter hvert vært kjærkommen, for han hadde ingen spesiell tanke om hva han skulle jobbe med i sitt nye hjemland. Jeg skal forklare litt av mikroskop, men det er bare 5 minutter. Og til slutt skal de lage en tegning, hva de ser. Men etter hvert som han lærte seg språket, åpnet det seg nye muligheter. Men han innrømmer gjerne at det har vært og fremdeles en vanskelig prosess. Spesielt første år jeg hadde en klasse En på begynnelsen der var en litt merkelig for elever og så. Men når jeg gikk videre, det var kjempeflott, og de har hjulpet meg veldig bra. En de kjente også, det var også vanskelig for meg. En kollega min spurte i fjor, snakker du norsk hjem også? For de barna de er så veldig flinke å snakke norsk. Aldri. Ja, men vi syns også det er veldig viktig vi snakker nederlandsk hjem, fordi de må ikke glemme ut hva det betyr å snakke nederlandsk. For eksempel, om huizen kommer bestemor, en dan die moet snakken Nederlands met bestemor. En nou die kan ietsje verstaan bestemor, dat er ietsje veldig bra, treurig. På Vinjars skole går døtrene Nord og Skjul på 9 og 12 år i 4. og 8. klasse. De syntes det var spennende å bli med på lasset når mor skulle til Norge for å oppfylle drømmen sin. Hun var spent og hadde lyst til å dra, men det var fordi vi var så entusiastiske, så hun bare fulgte med. Men jeg tror når du er tid, hun har ikke peiling hva det betyr å flytte vekk fra hele familien, for det var vanskelig for dere nok i alle fall. Å dra vekk fra familie og venner og alt du er vane med. Og ja, der er du i et fremmed land helt alene. Heldigvis vi har hverandre da, men det var ikke alltid lett. Venninnene mine, de, når pappa og mammaen deres skal et eller annet, da reiser de mest alltid til bestemor og bestefar, men det kan jo ikke vi. Hva sa du? Det må vi jo gjøre. Ja, men det var litt langt å reise. Nei da. Men nå kommer de på besøk.